end it. Go on. Hi, how are you? Ooh, an RPG! Thanks to the RPG, bud. The whole Pan 23, I don't know what you were doing there, mate, alright? You are mad. Goodbye. Alright, Bertrand of Buja, you are... Oh, goodbye! What is going on? Oh my god, bro, I'm not... I've killed him, I feel like. Bro, what is go- Hey, you killed me, finally! Bro, I couldn't place a trap, why? So I've got his stats up, right? He's actually a pretty good player. He has 14 wins, a 2 KD, and a win percentage of 5.30, and he killed me. Sorry, bro, that's my gun. Yoink! Oh my god, I nearly died. Bro, oh, chill. Oh, 4 HP, let's go. Oh my god, Leon, what were you doing? Okay, let's see his stats anyway. He had 5 wins, 300 kills, 0.71 KD, and a 1.20 win ratio, and he beasted me. Okay, one's dead, Nico. You're dead as well? Okay, there's a guy north of me as well, I see him. Your man, Dr. Harrow. I'm sorry, Doc. Chill. Okay, he's dead. Oh, no. 5.30. Let's see if he can win. Oh, he died. Rest in peace, Mancuno, man. Oh my god, how have you let me kill you, bro? Honestly, there's no way I should have won that fight. Oh no. Haha. I'm sorry, bro. Power players, you gotta go, bro. You gotta go. Goodbye, Tweez. One more guy on me, but I have no idea where. He's manned up, bro. I can hear him. Is he dead? I know. I'm on my default account. Oh, welcome to Steam. Steam back. That's so long. Like, what's the assassin? I just spilt a little. I try to spilt a little. Bit. It's a very long man, a little. To be. See if it was. Hvorfor gjør det? Nei, det er bare sånn PC min, sant? Han klikker litt, sånn, jeg måtte oppdatere den sånn, og så derfor må jeg spille på. For den er jeg bruker den. Ja, det her er svindel, det er den her jeg bruker for å si med YouTube. Legge. Brøh. Hva er det? Nei.
Something like that would be interesting. Dead dog. Turn off my dog. No, jag vet inte, det är sånt där tjänar du speciellt spel som PUBG och ARK Survival och PUBG. Ja. Ska jag ta? Då? Jag har sett spel folk med på PUBG och mig. Ja, hade kört rått igen. Ja. Men vad är det? Väldigt lätt att säga. Jag ska göra det också, men ska jag försätta mod. Ska jag göra det? Nu måste jag gå in på nät. Beam. Boop. Pop. Både bara boom. Fin. Jag är... Ja, vad var det? Då ser jag där jag nu. Den. Du, jag ska säga, visst du lurar på varför du har ett abonnent, för jag abonnerar på dig. Jag skulle ha faktiskt ett shot jag skulle ha haft. För alla sån, jag brukar nästan bli som mig. Han kunde inte varit ute med hårvåp. Välkommen till Newsim. Ja, men det ska vara sånt där, så ska jag ge. Jag hoppas inte det heller, men ja. Men hvis du inte har abonnerat och like och sånt allt, kan du göra det. Det har varit väldigt bra, det är därför jag gör det. Jag vill önska bli en stor YouTuber. Du kan adda mig på den nya... Du kan jo adda meg på det til her, så du spiller ikke lag. Det er hvis du vil, men... Hva er det som skjer med disse våpenene, bro? Skin. Ja, det har du rett i. Fy faen, hva er dette for noe? Hva er det som skjedde med båten her? Hva er det som skjedde med dette her? Det var han, dette her. Hva er det damage av han? Hva er det fyr? Skal jeg ha shotgun only challenge? Hvis jeg får... når jeg får 20 sølv, så skal jeg legge... en skinn der jeg skal only... Ja, dette er mitt favorittskin. Eller hva favorittskin jeg har. Ja, det er noe egentlig default. Der er med shotgun. Jeg liker Black Matte, det er mitt favorittskin egentlig. Jeg har det på en annen kant, men dette er streaming-kanten min. Jeg vil ikke være fine med explosives. Jeg vet ikke hva det er. Jeg har bare lyst til å prøve å få et kill med etter våpen her, for det er nytt. Så etter hvert så ser jeg at våpen kommer til å bli trash.
Southwest is nine. Are you? That's better than that. I'm open to the chair, but it's dangerous. Let's get the arrow, let's get across the arrow, huh? Press jump when you do it. Oh, yeah, okay. Og da bruker jeg klare. Åh, oh, kult. Jeg skal sjekke om det virker. Det var skrevet når vi ikke var holdt. Ja, det synes jeg ikke var det beste å edde i spillet, men ja. Vet ikke hva Epic Gig... Ja. Hva som er det? Han er ikke ny folk, det sier da. Han er veldig god til å bygge veien. Du kan edde meg hvis du vil spille, det er bare edde meg. Jeg har ikke sett det uansett. Ja, ja, edd med du, så skal vi spille en duo. Åh, jeg er ikke som om jeg er ikke vant med dette, jeg bare trykker på den og slår meg bag. Da vet du. Åh, faen, jeg har litt match. Jeg må faen meg litt. Svare. Har jeg noen chips? Jeg tror det ligger det sånn jeg sitter nede i døst i. Jeg ble veldig redd, for jeg trodde han hadde chips, men heldigvis var han sånn one shot, så jeg bare bare pumpa han. Da, kanskje ikke, ja. Okay. Er det en trap? Ja, jeg sier bare å gjøre mye mer heit. Hva er noe hundre hit, unge? Ja. Og så venter for seg bilbom. Så bare glad i det, for så er jo bare glad i det blåsert. Men ja. PC eller PlayStation 4, hva jeg er best på, eller hva mener du hva jeg er best på? Jeg er best på kontroller, det er jeg best på, og så ja. Men det er kjekk å spille på, jeg er egentlig PC. For jeg er litt mer sånn, mus, altså jeg elsker sånn trykker på tastatur og sånt, da synes jeg er veldig. Men jeg er med kontroll, så jeg er litt
j'adore les pommes de sauce. La la la. Quand est-ce qu'elle spell pour nous? Nous spell pour PlayStation 4. Bon. Fan är det full? Och så är lika mycket ett i bank kanske. Jag ska slip. Rätt. Take it out. Et quand j'ai échoué là. Oui, je t'ai pas. Piquet. GG, han där. Ja, jag hade 75 bivor då och så hade han och du ser han lite. Ja. Okej. GG. Ja, man kan spela gott spel om 50 minuter. Ja, ja. Går bra, Evan. Ja, fått det. Gjort rätt, allt rätt. Ja, det var rätt på den här. Mm. Det är fan du. Ah. Ikke vår deg. Skal vi skal spille noe, eller hvis du vet da.
It's a hard knock life. Does it sound pretty? It's a hard knock life. It's a hard knock W key now. I know it. I just know. It's a hard knock life. W key. It's a hard knock, why? It's a hard knock, why? Maybe. Why not? Nor around here. It's a hard knock, why? It's a hard knock life. It's a hard knock life. It's a hard knock. Det går ikke an ut at du tog liv med en dum liten grå SMG. Drittspill altså. Fy faen, hvorfor skal det gå an? Idiot. Fy faen. Hva kan du gjøre med 32 med en grå SMG? Hva har du gjort med 1000 nevnte man nå? It's a hard knock life.
actually my loot, bro. That's actually scream my loot, bro. Take that out, bro. Fy faen, det er mange stygge unger her ute, venn. Akkurat da. You're stealing my maths, bro. Stop my fucking BB Harmon. What? En mother, en bot. Hvis han rett tar med noe hacker han. Spelet som suger mest her i verden. Hvordan skal det gå annet da? Hvorfor da? Jeg er så ille sort og rett, eller? Fy faen, dette spelet er dritt. Faktisk. Thank you.
That's what Nelson had a lot. To a chiller trap, you got one more impulse, and you can use that here to get up there. Anyway, there are skips. I'm aware there are, like, cheats. So if you want to roll, there are skips, places, and ways to save. I should use a spare kit. Definitely the hardest part of the game. It's so everybody. So everybody. Microphone. Come on.
God, I need to move. Fuck off. Fuck off. Jag ska spela jag ska spela en demon med, för det är du. Du ser lite bolten. Kom. Nu ska bara säga att det gamet. Nu ser jag halva gamet så att jag får ta många duos. Jag bara har nästan inget att se. Okej. Jag ser chatten om det. We like Reebok stats.
close to, bro. Suget Balabinis. Oh shit, I'm not good at that. Yeah, super good. Hjälplös, alltså hjälplös spel. Bop. Waka waka make a tree. Oh. It's a body.
leva lite. Ska jag göra för mycket? Cool, is it possible? Is that possible for me anymore?
så ser jag på. Oj, sån. Jag är imponerad av dig. Jag är imponerad av dig. Jag är imponerad av dig. Det är jag. Kanske han joiner gruppen snart. Jag hoppas att han gör det. För det hade varit så fett, så kul, ass. Ser du at jeg sender deg gruppeinvitasjoner? Nei. Jeg sendte noen tar nå. Kan du bare joine gruppen min eller noe? Jeg kan se om du har gruppen ikke. Hæ? Han er alene. Og nå? Ja, men kan du bare joine gruppa, eller? Ja, men det er litt masse nå, og du kan jo ta det litt. Ja. Jeg spiller på default-akanten min. Hun mistet 4-5. Sanne, legger du på? Ja, da. Hun mistet 4-5, så kan ikke ha live lenger. Magnus, jeg tror jeg med på, jeg tror kanskje jeg med på TikTok, for det sånn, jenta til Magnus. Hvem jente til Magnus? Jeg følger deg nå, og 1855, du bør følge oss. Hva er det? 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 Hva er det?150 vinter, så mange vinter jeg har. Det er jo ikke hvor mange vinter jeg har. Jenter til Magnus ble ikke sparket ut av laven. Jenter til Magnus. Jenter til Magnus. Emmy ble kastet ut. Jenter til Magnus. Jeg har et. Jeg har et.
Woof. Og nå jeg må oppdatere. Det er det. Hva skal da liksom bety? Jeg er ikke på hva du skriver hei. Min... Alexander og Oliver. Gud. Fan the best way. You're the best, mess more. Mr. Bean. Jeg er fan av Kar og Gul! Kar og Gul, fan! Kan dere stille noen spørsmål om hva som skjedde? Ikke sånn at det er gift. Den der som vi kan gå i stedet. Boy, guys. I want a boy som må ha kandre på skippen. Gifte det. Jeg kan ikke løpe en løpe. Da vi sier ikke hvem jeg forelsker, men vi kan svare på alt annet. Ja, vi svarer alt annet. Tusen takk, Alexander. Forresten, du kan gjøre på liven. Er du helst? Ja. Tusen takk, Alexander. Altså, du kan skrive den presangen. Du får sjå. Hvorfor går alle ut av liven? Du hadde jo fire på før. Det er jo faen ikke så populær, egentlig. Jeg skal gjøre live live, for jeg må kun sammen på gay and play mitt. Kan jeg få sjokke inn på live? Nei, nei, ikke sånn, ikke sånn. Ja, trykk bra, jævlig. Ja, nå lander jeg her, takk for det. Takk for det, Huawei, at jeg ikke kunne... Det var det Huawei, ikke noe med. Ja da. Hallo, Egg! Hva? Egg! Hva? Egg! Du vet at stinkbomben ble litt oransje nå, og så... Du vet at stinkbomben er oransje, og... Eller... Du vet at stinkbomben er blå nå? Ja, jeg vet så. Hvem sa det da? Hvem sa det til deg? Hvem sa det til deg? Nei. Hvor er det? Nei, det er sånn. Hvor er det som er med? Skal jeg få min egen kulene med? Hvor er det? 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 Åh, jeg tok av medien av mitt. Nå kan jeg... Der! Live! Nå kan jeg klassen er live. Sanne er live. De er live. Du ser jeg har sett det om Mohammed som sniper meg. Jeg er på live. Er du direkte på YouTube, Alexander? Ja. Nei, jeg må oppdatere. På... Nei, jeg må oppdatere nå. Jeg sa at det er en ny update. Det er de mest som tok med. Det er en ny update. Det er bare fordi de tok litt feil update. Da, de fikk ikke alt nytt.
Det är faktiskt alltid nytt. Tog din mode upp det. Det tog väldigt mycket plats på dagen. Så. Du var så färdig med uppdateringar lite. Kortat. Det är inte sånt där uppdateringar. De fick inte allt där de skulle laga till. För det tog också mycket plats på. De fick inte allt där de skulle laga. Det kopper du här, säger. Gå. Jag tror att dubbel på virke kanske nytt. Pump. Jag ska prova dubbel pump. Du vet att du ska ha live på turen. Men kommer säga ut till Magnus att jenten i klassen är live. Eller de ska ha live på turen. Se vad du är kul. Bra, gud, prøv med, gud. Men hvor sa du til Magnus at de er live? Hvorfor da? Takk. Luta på hva det var. Var det ok? Dit. Og gratis priser. Fanns typ ska være gratis på PlayStation Plus. Hva sa du? Ja. Men det tar veldig lang tid. Da spør hvor bra internett du har eller noe sånt. Da spør hvor lang tid masse lagingplass du har igjen. Nei. Men... Da må du laste ned fort, for det slutter om to. Da må du bare laste ned. Ja, jeg fikk lov til å laste ned. Åh, jeg kuller! Jeg blir alltid tatt av noe som heter Mohammed, så tar jeg som heter Mohammed. Trash! To kiss allerede. Nå løste jeg den ned her, da. Ok. I'm at the pool, sister! Bop! Ida, du river meg! Åh, du suger! Han suger, bro! Han suger, han er. Ingen klarer å ta deg på, men du er faktisk verdens beste. Jeg har seks liv igjen. Jeg har seks liv igjen nå. Han har noe last skript ned. Nei, wow, jeg hadde bare en skar, og han har sånn pump og 100 shield, og så har han tre opp igjen, ja. Hva er det da? Med sånn jente. Det er fem du ser på streamen din. YouTube-streamen min? Ja, på streamen din er det fem du ser. Nei, på meg. Jeg ser at det står på meg at det er null. Still spørsmål nå, Oliver! Nå var liksom du det. Jeg tror det var skjønn. Jeg tror det var skjønn, men da var jeg ikke. But it was a wash. But it was a wash. Oliver, kan du... Og der! Postman Petspinnen min. Jeg husker jeg alltid likte med Postman Petspinnen min. Det tre fant igjen da. Oliver. Oliver. Det tre fant igjen. Need meds.
Du gjetter jeg fant igjen da, Oliver. Oliver. Hus, tusa. Skal jeg se hva jeg fant igjen? Hva du hva jeg fant igjen? Hva da? Jeg fant igjen på som har pet-bilen min. Pet 2. På som har pet, sant? På som har en pet-beast. Ja. Og på som har pet, det er jo det beste i verden nå. Jeg har brukt 100 000 kroner bare for Batman like. Hva sa du? Hei! Jeg skrev et feil. Igjen? Hvor tid er det så jækla greiene? Ferdig! Det er jo... Hva er dette for noe? Jeg får ikke rundt å skyte! Jeg får ikke rundt å skyte! Jeg får ikke rundt å skyte! Så dårlig! Jeg får jo bare rundt å skyte! Suger jeg suget. Hvorfor er det lov til det? Så kan jeg skrive nå. Alexander. Her, så jeg får noe inn til forten. Så hvor lenge er det igjen av oppdateringen min? Det er fortsatt oppdatering. Men hvor lenge er det igjen? Så kom faren til bildet inn. Skriv ja. Eller ja. Skriv killa. Give me that golden scar, boy. Hey, boy. Give me that golden scar, boy. Give me, boy. Hva er det for noe for det der? Kanskje Lukas. Hva? Hvem var hun forelsket i første? Hvem var jeg? Meg. Jeg? Ja. Det kan være overveldig. Det er faktisk mye, det er mye, men jeg er ikke kjøpt.
kjeften du, mester. Jeg pikker ikke sånn du som hadde en skar. Ok, hvis jeg kan tegne meg en brønn til. Og meg i tannet. Jeg fikk to av en sjokken. Jeg skal sjekke om den var vanskelig. Nei, om du får fem panda. Nei, ok. Da vet jeg ikke hvorfor. Har du følt stort? Skal jeg kjøpe 100 coins, så skal jeg gi opp de fem panda. Og så sier de det jo. Ja, gjør det. Men men da må jeg vente litt opp for faren min. Nei. Jeg vil ikke være sammen med Lukas. Jeg vet da. Lukas har sagt det til meg. Han overnattet meg. Og du skal sende noe. Lukas, ikke sende det til noen nå, ok? Lukas, er du på? Oliver? Oliver? Hus, husa! Du, skal jeg si deg noe? Ikke si det til noen nå. Ikke si det til noen. Ok? Ta. Ikke si det til noen nå, ok? Ok. Du vet sant, jeg har bare vært sammen med Sanne en gang. Har du? Ja, en gang. Uff. Jeg tok henne når jeg var i zipline! Spør om mor din følger deg på TikTok. Kom da. Thank you.
Been there, booty boy.
Garbage. Thank you.
dårlig, æsj. Du er så dårlig, jeg kniker, du suger. Herregud. Suger penisballe. Åh, jeg kom på andre plass, og så får jeg nikkel, sant? Jeg på en annen plass, sant? Og så har jeg nikkel, sant? Og så skjer jeg, ja. Ai, er det en dude, sant? Og så bruker jeg RPG. Han er så feil. Joiner du meg, eller? Eller hvor lenge er det igjen? Vent, jeg kan ikke ta det opp, dette landet. Hvordan tid tar det for meg? Tok det mye min, eller? Min er ferdig for en år. Snakket du med moren din? Synes jeg har hørt at moren du snakket med moren din. Jeg har nok så følger meg som er sånn 10.000 fans. Du vet han der med bannhovet, han der som var... Han er unge som var på Supernytt, han der følger meg. Du er for det baller han der, faktisk, med meg. Hun er ikke live. Alexander Oliver er stille.
ikke si det. Er ikke si det. Vi får meg suge og suge. Ikke hva jeg får. Å, oh, yes! Jeg er på 9000. Skal jeg være nålskill med deg? Ja, kom an. Gi noe respekt til denne mannen. For jeg er en sånn spionge. Jeg var født i 1983 og har fått drit seg her med noen penger. Oi, så satt jeg. Jeg tenker alle må svare på av oss tre. Alle må svare på det. Alle må svare. Bare skriv, jeg tenker vi skal svare på så klart. Og så med ordet. Jeg får meg det faktisk her. Det samme om vi kan skrive hvem jeg fremst, hvem jeg kan feile. Hvem som kom ut nå? Alexander, nå må du ta meg eller Anna Sofie, og Emilie. Alexander, Vilde, kanskje jeg fortelle at du sier det mens Alexander er på nøyven? Nei. Åh, oh, er du kanskje ikke? Nei, jeg har sagt at han allerede, så er ikke mitt. Du, skal jeg kjenne noe? Du, hva? Oliver, skal meg og deg ha nøtt eller sannhet nå? En runde. Hvem liker du? Nøtt eller sannhet? Eller nøtt eller sannhet? Hvem blir forelsket i hundene da? Kan du bare si hvem blir forelsket? Wildlife. Ja, men hvem da? Må begynne på S. Ja, sånn er. Da vet du. Ta jeg din! Her er vi igjen da. Er det? Hvorfor liker du? Du skal si det til Lukas, så kommer du og banker deg. Jeg sier det til Lukas, for du vet at de har vært sammen, det sier jo bursdagen til Sanne sikkert. De har vært sammen i sånn 3 måneder. Ikke sier det. Ja da, kanskje. Jeg vil si egentlig det enn at du er for oss også. Ja, sa du. Jeg bryr meg ikke. Hvorfor skal jeg så? Det er det. Er han faktisk kjærlig med Sanne? Ja, da er han. Jeg har vært da. Hva er det som er så morsomt med det? Si at Alexander skal på butikken, og så glemte han telefonen sin hos meg. For han var hos meg, så kom faren hans. Si at Alexander er hos meg, men han måtte gå nå, så han skal kjøre hjem. Oi! Si det, for jeg vil kjøre hjem. Jeg vet at hun er forelsket meg. Du, nesten halvparten i klassen av jentene, de er forelsket meg. Vienna liker deg, altså. Det kan bli et par. Ja, hva skal du bli par med, da? Ingen. Hvem er du like unnt av Sanne? Altså, hun er bare søt. Det står at det ender på meldingen. Nei. Hvorfor da? Men er det noe galt med at hun vet da? Ikke vi enda. Nei da. Hvem? Men hva er det som er galt hvis jeg sier at hun er ugly? Jeg vil ikke. Men hvorfor da? På grunn av jeg bestemmer. Jeg sa at du ikke skal og skal, sier du. Ja, men jeg bare lurer på hvorfor kan jeg ikke si det? Men jeg skal ikke si det, jeg lover deg altså. Men hvorfor vil jeg ikke? Jeg har sagt at jeg er forelsket noen der i klassen. Jeg har sagt at sånn til mor min, sant? Hun synes det var ok. Hun vil da. Det vil sikkert mor det også at hun finner det kjæreste noe sånt. Jeg bare sier hun vil. Det er sikkert hun. Åh, det er pumpa til deg her. Jeg har blå pumpe, jeg. Jeg også. De skal live på turen. Jeg vet da. 5:30? Brød, ikke si det tallet. Det tallet er for voksne.
Har du snakket der om å feire hengen? Ja, jeg har 12. Uff, takk. Jeg dropper i. Takk. Det er slørkjuset du kan drikke. Er det kjøy, hvis du vet? Skal jeg bare ta den sist? Jeg er veldig god med hengen nå. Har du mini? Har du mini? Ja, jeg har 3. Kan jeg få? Hvorfor da? 2. Eller, jeg trenger ikke. Jeg har drukket en slør. Ja, nå blir det kanskje ikke. Har du sett noe? Hvorfor sa hun navnet mitt? Du kan få... Jeg fikk nade launcher nå, jeg. Så kan, da kan du få deg, fordi jeg ikke... Jeg er veldig glad i deg, så kan du få... Du kan få hanken min, for jeg fikk nade launcher. Ja, skatter. Så jeg har et spørsmål til deg. Har du kanskje... Har du forhåpentligvis noen par med rockets? Jeg har lilla skar, jeg. Ja, det går suppress. Jeg også. Jeg har suppressed skull. Du vet at scope og soldier fell er blå noe. Du vet den som vant den grønn nå. Ja, jeg vet. Det bytter så mye på fargene. Fy faen. La meg. Ok. Har du rockets? Jeg har campfire nå. Ja, men har du rocket? Ja, jeg har to. Takk, for jeg har 8. Dette kan bli et vinn. Har du sniper ammo? Ja, jeg har 24. Hvorfor trenger du? Trenger du? Bruker du henken? Hvem er som skrev har ikke flere penger på live-in til sånn? Det var... Jeg har riftet på hva jeg kunne. Ok, skal vi rifte en annen plass? For jeg er litt lyst til å gå i fight nå. Vi kan rifte på høyre. Ja. Kom. Hvis du ikke er på høyre. Det er flyet. Nei, det er flyet. Hæ? Det er flyet. Jeg skal lande opp på det. Okay. Ja, ta det. Han er smart. What? Hæ? Hæ? Hvorfor? Hit da en masse. Noen? Sorry, måtte du se en kille. Hit han. Hva er han? Han har 100 liv. Han er han. Hit han. Han er her med meg. Hit han. Oi, sorry, jeg skal ha legendary. Ok, du trenger ikke. Å, nå skjønner du ikke. Å, fy faen det. Se på deg lute jeg fikk nå, da. Å, kan jeg få sniper det? Ja. Kan jeg? Mhm. Giga Hanker. Kan du carry en minis? Kan jeg få heavy armor? Ja, ta den. Jeg har skar i. Har du default pick, ja? Nei, jeg har den. Ja, ikke ta minisene da. Men jeg skal carry det etter jeg har drukket kjøggen. Jeg er litt nervøs nå, jeg. Ah, ja, men du, det var dritt bra da. Det var bra da. De er ferdig med live-en. Jeg tror de skal stikke på tur nå, fordi klokka er snart. De skal gjøre seg klare til turen. Sett det på da. Vent, jeg skal bare... Kan du gå av? Da får vi sånn der fin rap. Nei, jeg vil ha en sånn. Dette her er en fin rap, Oliver. Dette er en fin rap. Å, en rap. Du! Rap, men rapper. We gonna get everybody, get everybody. Det sucks. With no skin, we'll get everybody. Med no skin, Oliver. Mm. Og så! Der var du oppe på bygget!
We say like not skill, but we are good. We are the good team. Let's get on. So what are the skill then? Woo! Da andre veien. Så, oh, Jeg ser han. Han er her borte. Jeg tror han er alene. Han er her borte. Jeg hopper av og så stiger vi opp på dette fjellet. Ja, men han er her. Jeg river granatkassa. Han er knemme til skillen. Bategog. Noka. Lille. Hva skjuter på meg? Hæ? Switcher våpen. Jeg switcher våpen ut det jeg vil og deg. Datt ned. Han datt ned. Jeg pusher. Ja, jeg har gjort det veldig low. Jeg hittet med nade launcher nett i sted. Han er low. Han er oppe her. Han er nede inne her. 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 Kan jeg ta han? Sett noe. Tok han. Jeg gjorde en solo til deg også da. Men ja. Jeg tar han andre sitt lute. Ja. Hvor er han andre? Har du bandasje eller medkit? Jeg har ikke hjemme til å ha kjent. Nå ser jeg hvor disse livet er. Å, her er vi sniper. Jeg har sniper nå. Ja. Her er skar til deg. Jeg har heavy armor. Har du camper? Å, du har... Ok, her er det bandasje. Jeg har campfire. Vi bruker campfire når jeg kommer til 50 i alle fall. Max 50, for det gir oss 50 liv. Så kan jeg komme med meg til 100. Og så kan jeg droppe deg, Minnie. Her, ja. Her, ta de to. Okay. Vent, jeg skal bare... Det går kjempe prosess. Jeg tror jeg må hoppe av. Jeg trykker jo fisk, han. Dropp den etter meg da, så kan jeg gjøre deg. Nei, sånn, nå kan jeg. Hæ? Eller... Dropp den etter meg da. Hva da? Du får epleste til å trappe meg. What? Jeg dropp den. Bra jobba. Nydelig. Mer, jeg har ett. Jeg hittet han der. Jeg hittet begge to. Da. Men det med... Ja. Men vi bryr oss om kills. Vi bare bryr oss om vind. Vi bryr oss ikke om stil til eller noe. Mm. Jeg er ikke så nøye på om vi får kills eller ikke. Ja, men ta en kod bak. Her nede. Jeg må bare se på sirkelen. Nei, du, det er ikke lurt sånn. Da kan folk høre oss så veldig, ja. Skjønner jeg? Da kan folk høre oss. Vi bare går til sirkelen. Og da kan folk høre oss når vi kjører og alt. Vi blir gode nå. Men du er i Nordskins, og vi er gode med Nordskins. Ja. Skal vi prøve å ikke gå i så masse fight nå? Prøver. Hva? Jeg har litt lyst til å få kiss, liksom, for da får vi opp i level. Sånn. Hva level er du egentlig? Jeg tror det er noe med 50, så vi har pingen min bare for 20 og sånt. Det er din ping på. Ja, pingen min er for... Hvor mange er det? 83. Åh! Gå og legge meg. Selv om jeg legger, så skal jeg prøve mitt beste selv om jeg legger. Jeg kunne ha spilt bedre, bare jeg legger sånn veldig. Legger du max? Nei, jeg har gått godt nok, for jeg har 200, ok, jeg har 200, 67 wood, 139 stone, 83. Nei, jeg har 834 wood, og så har jeg 328 break. Kan du droppe meg 200 av woodet ditt? For da får jeg 400, og du også 400, eller 600 da. Og kan jeg få litt stone også? For jeg har litt lyst til å bygge litt big stones og sånt, ja. Da hadde vært en egen sjanse. Ja, 900-tall. Og det er folk der oppe på der, men vi går ikke mot dem. For de er heavy smerter også da. Ser du noe igjen? Ja, han er det folk. Det er oppe der, men ikke smerter da.
Da kan vi liksom være litt og ha sånn egen crib, på en måte. Hei! Akkurat nå skulle jeg favorittdansen min. Jeg er med, jeg skal bare finne noen. Jeg kan få en ny mulighet, eller? Åh, er du med? Jeg dummer ikke mot du. Vi må fiske. Hva er det du gjør? Hæ? At vi får en liten nå. Ikke pikse med slå. Gjør det. Wow. Hitt av noen av fem kisser. Hitt av noen 31. Hitt av noen av fem kisser. What? What? Det er flere folk å skyte på det også. Hæ? Jeg vil skyte noe da, for faen det her! Jeg følte du hadde skyte med den dritten, men hvorfor vet du hadde du skyte? Han suger, han suger. Du, ser du de suger? Begge de hadde null kills. Og i alle fall han der, hvorfor... Hvis han der skal gå og spille til season 2, wow, jeg tror ikke... Han sa han, du er bare kjøpt en account. Spuk. Hvorfor har jeg en stream og folk har spørt en spam?